Dagsturhytta er et flott turmål for hele familien. Det er en plass å ete nistepakken, og det er en måte du kan komme deg ut i naturen. Enten via sjøen eller til fots. Og veien til sjøbua, den skal bli tilrettelagt for alle. Og jeg håper at dere alle tar den i bruk. Tusen takk til alle som bidrar til at vi kan ta i bruk denne flotte hytta. Jeg gleder meg til å treffe deg på tur her. Grådig kjekt å åpne denne hytten i friområdet på Bingjør. Det har vi gledet oss lenge til. Og det er et fantastisk område her ved sjøen som har vært friområde ganske lenge, nå også med hytte. Det er fantastiske fiskemuligheter, det er en god tur som passer for alle. Du kan henge, du kan bade, du kan spise matpakken og bare nyte livet sammen med de du har med deg eller alene. Vi har fått laget et veldig stort terrasse rundt hytten her, med et kjempefint amfi i front. Så det er plass til mange mennesker å sitte og se utover sjøen. I tillegg av fasiliteter så har vi toalett som hører til hytten. Inne så kan du fyre i peisen og varme deg. Vi skal også få bygget en universell tilkomst som skal gå ifra Badeviken og opp til hytten. Hytten er utstyrt med solcellepanel på taket og med innvendig sensor som gjør at lysene kommer på når det blir mørkt. Det er i tillegg montert USB-uttak inn i hytten som gjør at du kan lade for eksempel mobiltelefonen. Kjekt å sitte seg ned og bla i en bok når du kommer inn på hytten. Og her har Stridabiblioteket plassert ut mange fine nye bøker som passer både for barn og voksne. Og vi har også fått bøker fra Bibliotekutvikling Vestland. Det å bygge dagsturhytte, det er et samarbeidsprosjekt mellom mange gode krefter. Både de som jobber i kommunen og i frivilligheten og lokalt rundt hyttene. Og her på Sjøbua så er det Hordabø idrettslag som skal gjøre dugnad og føre tilsyn fremover. For disse hyttene og Sjøbua her, de eier på en måte alle. Det var egentlig ingen tvil i oss når vi fikk spørsmål om å føre tilsyn på dagsturhytta. Vi synes det er veldig stas å få dette i vårt nærmiljø. Og håper folk etterlater henne, sånn som de selv ønsker å finne og bruke henne mye.